Vi er alle klar over at julen nærmer seg, men en annen høytid som nærmer seg er også den jødiske feiringen Hanukka, som i år feires den 18. til 26. desember. Fordi at Hanukka ofte sammenfaller med jul, så er det mange som tror at det har noe med den samme historiske bakgrunnen, men det har det jo ikke, fordi i jødedommen så tror man jo på Jesus. Hovedårsaken til feiringen stammer fra mirakelet om lyset i et gjenerobret jødisk tempel som brant i 8 dager, selv om det kun var nok olje til at lyset skulle brenne i 1 dag. Man tenner et nytt lys for hver dag, litt som man tenner de 4 adventslysene i julen. Og det 9. lyset er tjenerlyset, som man bruker som en slags fyrstikk. Disse 8 lysene og de 8 dagene byr på mye glede. Det er feiring hos familie, hos venner, i ulike konstellasjoner, og så har man da 8 dager hvor man kan liksom bare frotse i dette hyggelige med barn og familie og venner. Det er også mange tradisjoner og ritualer som passer bra til barn. Her i utstillingen så har vi en dreidel. Det er en aktivitet, ikke en veldig sakral aktivitet, men noe barna driver med, en lek. Noen er kjøpt ferdig til bruk, og man kan også få kjøpt de uten noen dekorasjoner på, sånn at barna kan pynte de selv. Og dette her er da hebraiske bokstaver som symboliserer, det betyr, skal vi se, Nes Gadol Haya På, det betyr det store miraklet skjedde her. I tillegg til dette lager barna pepperkaker med Hanukka-symboler, tradisjonelle matretter og pynter barnehagen med ulike gjenstander. Det er altså mye å glede seg til. De synes det er veldig hyggelig når avdelingen blir pyntet, fordi det setter på en måte rammen for hele Hanukka-uken. Og så gleder de seg hvert år til den lille stunden hver dag hvor vi tenner lysene. Tenner vi lysene, og så sier vi velsignelsene, og så synger vi noen Hanukka-sanger. Og det synes de er veldig hyggelig, og så er det klart de gleder seg veldig til Hanukka-festen og får vist frem skuespill til bestefar og mormor og sånn. Det er også veldig stas, naturligvis.